i stand for bikkja. Og jeg håper jeg har det på film. Det var helt rått. Serien gleffer seg ut og bare... Og det er nå lettere nå, så jeg sto meg klar og bare... Plutselig bare stuper den i buska, så tar den så den må ha den. Det er helt rått. Røy, hare og årene på en dag. Det er helt vilt.